Men jeg har sikkert gjort det fint i bilen, så jeg visste det, så den matta han ikke var inne. Det er bra, det er. Men det er, men sånn at jeg sa i steg, sant? Når du nå tenker så fint, så blir det ikke så fint å gjøre hjemme. Fortsett å handle ikke. Ok, hvis du river den, tror du, eller vet du hva? Ja, riv. Den saksen, så den saksen. Hvorfor har du saksen, Sigurd? Hæ? Du nevnte du hadde saksen. Den ligger vel der. Vi kan ikke lagt den vekk igjen. Og den ligger oppe på plate, i vasken. Ja, noe sånt. Se, skal jeg sette den. Bare vent, bare etter forskene kan du gjøre det. Du, jeg tror du kunne partert et menneske hvis du ikke hadde saksen. Åh, ja. Du kunne skåre et menneske i terninger med en sløv brødkniv. Og det er sikkert vært veldig vondt. Hvis jeg ikke husker feil, så tror jeg du har fått jobb som slapper på den veien. Ja. Og hvis det er en ting slapper på den veien, så er det vondt. Ja, det går an å rive av et menneske fra at han brøker hinden i musklene. Så, men, det står ikke en øl usikret der. Det var den jeg nesten åpnet nettopp. Jeg har noe snakket spansk helt siden vi kom til Frankrike, men de forstår det jo ikke. Men det de forstår er at jeg ikke er engelsk. Derfor snakker jeg spansk i Frankrike. Og da smiler de så fornøyd. Åh, det var ikke en engelsk mann vi hadde foran oss. Vi kan bare drukke alle kaffe og så. Jo, men jeg har det igjen i det skapet samme Den kan ligge i nærheten med skjermen på. Den trykker på. Den skler på gulvet. Den plassen. Den kan ligge på med skjermen. Den skal skjermen på. Ja. Sånn at det var så stress å sitte og holde på. Videoen fra torsdagskvelden er ferdig.